دلوقتي مين شيل لقطة دلوقتي مين شيل لقطة مش عصام Tusen takk, Maike. Tusen takk, Maike. For en dag. Og nå er det en kjendis. Gratulerer. Tusen takk. Og Erna Therese. Takk, Signe. Vær så god. Vi gjør en klem. Kristina. Ok. You're welcome. What? What heter han? Okay. Kjempe! Ja! Oh, thank you! Thank you! It's what the... We have no idea. Og nå skal jeg åpne den. Skille her fra! Nei, da får du... Det er med det her fra! Vent! Det er bare fot på røret! Ja! Og ha en grønt! Nå skal jeg dukke på. Ok, det her er fra Kristine. Jeg går til øynene! Ja, min tur! Venstre! Her, ja! You can't, because you just sang happy birthday to Erna, and everyone forgot Alexander. Oh, I sang Alexander. Come on. Just the pink ones. Candles, rather. Come on, darling. Two. And two. Three. Oh. Yay! Okay.
Okay. Can you smash a gingerbread house? One blow. Anna, don't be selfish. Young number old, it will be a frog.